Norge skal forsøke å bedømme hva Ramadan skriver, sammenholdt med hva han sier i ulike vestlige fora, kan det neppe være tvil om at det har formidlet sine budskaper ulikt og noen ganger motsetningsfylt vis, avhengig av adressaten. Denne dobbeltheten kan absolutt karakteriseres som å tale med to tunger, en for menigheten og en for alle oss andre. Ramadans primære ønske synes da å være å islamisere moderniteten og ikke å modernisere islam. Når Ramadan uttrykker, som referert i Haugs kommentar 25 på Verdidebatt, at islams regler omfatter hele livet, for islam er tro og tilbedelse, fedreland og nasjon, religion og stat, spiritualitet og handling, Koran og sverd, så gir han klart og tydelig uttrykk for at islam er en totalitær ideologi som, hvis det er mulighet for det, skal være totalt styrende i samfunnet. Og en slik anskuelse betyr videre at han er mot den sekulære samfunnsdannelsen, mot demokratiet, mot menneskerettighetene og herunder mot religionsfriheten. Ramadan forsøker å selge til Vesten en totalitær ideologi ved bruk av en del vestlige honnørord.